Nå tenkte jeg at dere skulle få lov til å være med på en innendørsøkt på sykkel. Jeg har litt vondt i et kne, så det passer veldig greit å kjøre en hardøkt her for å spare det, siden jeg ikke har løpt på noen dager. Så i dag tenkte jeg å sykle opp Alp du Syv, som er en av de lange bakkene på Syft, som er innendørs treningsverden, som jeg bruker ganske mye når jeg trener alternativt. For dere som ikke kjenner til det. Og da kobler jeg opp PC mot rulla, fordi jeg har en sånn wattrulle. Så følger jeg gjerne med her underveis, når jeg bare får koblet til rulla. Og så pleier jeg å høre litt på musikk fra PC-en, som er kontoret til GT. Og sånn ellers så er det her treningsrommet. Jeg har en ellipse og en sykkel. Så veldig nice. Jeg ser at jeg har etter jeg skal sykle, Road to Sky. Så jeg tenkte at jeg skal bare sykle som en distanse. Selve det segmentet da, som er... da starter tiden cirka her nede, og tid opp. Over og ut fra båtbåten. Her blir byshuset.